Klaas Liner er en av Norges mest solgte samleriver, og det fås i utgavene 1, 2 eller 4 rotorer. Nå står vi foran en 2-rotors samlerive med modellnavnet Klaas Liner 2800. Serien med 2-rotors river leveres i arbeidsbredde fra 6,2 meter til 10 meters arbeidsbredde. De mest populære modellene er 2600, 2800 og 2900. Den minste modellen, Klaas Liner 2600, har mekanisk endring av arbeidsbredde. Klaas Liner 2800 og 2900 har da hydraulisk endring av arbeidsbredde. Rivene fra Klaas er konstruert enkelt, men svært solid. Og selve hjertet på maskinen er da rotorhuset, som vi ser her. Tinnarmene er da koblet til rotorhuset. De går da i et oljebad, og inni der er det også en kurvebane som sikrer droppunktet på grasset. Hvis man er så uheldig og treffer en hindring, og rivearmene kommer borti noe, så har Klaas laget en konstruksjon med en forhåndsdefinert knekkpunkt, slik at tinnearmen blir bøyd, og man skåner rotorhuset for skader. Når uhellet da har vært ute, så er det da enkelt å skifte tinner. Dette da kaller Klaas Profix, og gjøres uten noen form for verktøy. Arbeidshøyden kan justeres på to ulike måter, mekanisk eller hydraulisk. På denne maskinen her så er det mekanisk, og det gjøres da ved hjelp av denne sveiva her. For å se høyda så er det en skala under selve rotoren, sånn at man stiller begge sider likt. Meningene om arbeidshøyde er mange, men hovedprinsippene til en samlerive er å samle alt materiale i en streng med minst mulig forurensning av materialet. Derfor vil det da selvfølgelig variere under ulike forhold. En av de viktigste tingene for å sikre at riva er stabil og følger underlaget godt, er understelle på selve rotoren. Som standard leverer Klaas et firehjuls understell, der hjulene er plassert tett på selve tinnen der arbeidet skjer. Som ekstra utstyr kan man da få 6-hjuls understell, der man får da 2 bogger i bakkant. Dette fører da til at man utjevner ujevnhetene litt bedre. Når vi kommer til vendetei og skal løfte riva, vil den først heve seg i framkant, deretter i bakkant. Når vi da skal ned i arbeidsposisjon igjen, vil den først lande på bakkant, deretter i framkant. Dette fører til at man får en veldig rolig og jevn start og stopp på riva. Med hjelp av dette staget her styrer vi hjula bak på selve riva, og dette gjør at den følger i traktorens spor. Drifta på denne riva er mekanisk ved hjelp av kraftoverføringsanslinger. Når det da gjelder hastigheter, så skal det ikke overstige 540, gjerne mindre, men dette er da avhengig av forhold. Lys og duk er standard på denne maskinen, og når det da kommer til ekstrautstyr, så kan vi levere singel, rotorløft og hydraulisk høydejustering. Sist, men ikke minst, Liner leveres i to ulike utstyrsnivåer, Trend og Business, hvor sistnevnte har Active Float-systemet som standard. Vi lar Simon fra Klaas presentere. Das aus der Disco-Familie bekannte Active Float-System haben wir für die Liner-Business-Modelle adaptiert. Die Kreiselkörper werden somit hydraulisch entlastet, wodurch auf unterschiedliche Einsatzbedingungen reagiert werden kann. Velger du Klaas Liner som din neste samlerive, får du en rive som er bunnsolid, konstruert for lang levetid og gir deg et godt resultat.